Usch, kan inte heller få en peanut butter sandwich? Nej, men man blir lite sundare. Vad fan säger man att du har bytt att snacka svensk? Bryr inte. Du jobbar här, du spiser usunt. Du ser snart inte gammal ut som mig. Bøsted. Slett det bildet. Nej, jag sa ju tydligt nej till Airbnb här. Alltså, alternativet är att jag säljer sex. Eller får man sugar daddy. I stedet for å være her, avgjert, så sitter hun nede i København og skriver en bok som altså er en knyttneve opp i anus på meg og ungene. Jeg har bare lyst til å henge ham opp etter ballen og la ham dingle det. Alt blir bare dritt. Ingenting blir som jeg vil. Hva det du vil? Hvorfor du her? Sigrid, vær så snill. Kan du ikke komme ut? Jeg har bare ønsket for dere at dere skal bli trygge og fornøyde voksne. Det är det dummaste du någonsin har sagt och du har sagt mycket dumt. Stream säsong 2 från Börne på NBO+.